Ja, det er meg det. Si en gang til. Ja, vi er deg, ja. Kjør da, kjør. Kjør du ut og fly, eller? Her ligger han. Ja, ja. Nei, jeg er helt død ennå. Nå har vi fått besøk av Daspio nå. Nå stikker han da. Så har vi Daskinder. Skal vi bort her og se hva som skjer her. Står motorene sånn? Ja, sånn. Det blir fint. Går det noen fingre her vel? Det går fint eller? Eller du skal ha noe Ståle? Ståle Brekke. Modellfly. Modellfly? Modellfly? Ja, ja. Det kan begynne å bli så tynn ut, så buksen dette er med. Det går fint, eller? Ja. Skal du fly Ultimate da? Ja, da skal vi fly litt Ultimate i dag igjen da. Ja. Vi liker disse små modellene, vet du. Ja, ja, men det har ja, vi to. Ja, vi to. Så skal vi fly Mixmaster. Ja, ja. Si hei til Jan Henning da. Hei, hei! Hei, hei! Hei, Jan Henning! Ja, må jo. Dette går. Går fint. Ja, hørte det første gang. Hva skjedde i sted? Kjell og kjell. Kjell og kjempekjell. Bail out. Bail out. Det blir bra. Blir det fint? Ja, ja. Wow. Hva har jeg hvis du flyr rolig? Bang, gas forbi! Heal it up! Skal vi med kamera igjen? Kamera, Nils! Det var jævla bra zoom. Du har en sånn liten hudhånd på høyre siden av nesa. Husmin er... Er du klar, Alex? Ja. Bangala, bangala! Går fint, eller? Ja? Ja, ja. Skrudde på, skrudløs! Hva er det å drive med der borte så lenge? Jeg har mye å justere på dette her. Ja, bangala! Oh. Jeg synes du var full i går, ja, Skjøv. Nei. Du var tysk. Åh, der har vi utslaget til kødden. Show me to my baby. Kanskje det var skjedd litt her. Det skal vi ta det i lufta. Ser deg selv. Tar vi lufta. Skal dere opp nå, da? Ja, jeg skal fly sånn helikopter. Ja. Kjør ned gasen litt, Ståle. Det er roligere. Går det fint, eller? Ja, det ble nydelig også. Det er ikke farlig ikke mye stigende, se på. Det er ikke mye å hente. Nei, det er ikke sånn skjønstringen min, i hvert fall. Ja.
Hæ? Lidt lavt, mor. Skal subbe. Oi, nei! Se på fyra! Herfra, stå det! Vent så på. Nå skal jeg, så går vel av flyvinga. Nei, han som var Hitlerungen, Deutschland, Deutschland, Liberales. Ja, sitter han trygt enda? Ja, han klar, han. Jeg må bare bytte propper. Ja, faen, han bare flirer, han. Så han klar. Så her har du sånn grønske. Det strippet av grønn. Ja, han bare flirer, han da. Like bli. Går fint? Ja, det går kjempefint. Må jeg, ja. Så skal vi ned og kalle på grass. Skal vi bli grass? Det var nesten grass. Uten å touche ned, Truls. Ja, hva er det da? Fine bilder, da. Igjen. Igjen. Tredje. Ja, jeg kjører litt for lite trottel på den. Jeg synes det knakker en gærlig vei, eller? Jeg knakker en gærlig vei. Kom her, fort da. Fort da, det begynner å bli mørkt. Nei. Det er fiksa, da. Ja, men det er bedre. Det er melleball, eller? Er det melleball?
har jeg fulgt. Ja, nå jeg egentlig topp. Da får den teipen. Nei, nå det Lopez. Nå synes jeg hørte basalt sprakk. Nå sprakk det basalt, det er ikke det jo. Var det litt høyt? Ja. Jeg prøvde å gi mer gass. Samme skjedde, Martin! Gaffateip. Går du med gaffateip, eller? Hæ? Skelett i skade på vingen. Ja, ja. Ja, det jo ikke noe. Det er klipping. Det er klipping. Det var litt negativ igjen nå. Ja, det er klart, ja, men... Slipp seg kommer opp. Fyr opp, da. Ja. Nei, men sakte flyving, klarer han nå. Artig hvis vingen detter han. Gi gass, Truls. Hei, gi gass. Jeg skal si fra til gutta at vingen er ferdig med dette, bare så du... Ta på hjelmen her! Oi, begge har knekt, da. Han blir jo holdt med, da. Det her, skal jeg... Den har knekt, og på andre siden. Har du knekt begge to? Ja, men det ser ut som den sitter i den teipen der. Teipen holder godt den da. Ja. Er ikke det sånn ordentlig teip? Ja, strikk. Det er, oi, den, har, den gikk den også. Kanter ut av de. Ja. Bra teip. Ja. Veldig moro. Men den teipen, ja. Det er bedre å fly den også. Fly den litt sakte. Det er ikke stor vingebelastning på køb, vet du. Nå har du faktisk... Ja, filmen er sånn ser du ut når den er her. Sånn ser du ut, ja. I gass, da. Det der blir bare knekk foran. Det danser på, foran dere. Ja, på venstre siden når vi kikker på utra. Jeg har ikke tenkt meg slett å kjøre tanken. Passør! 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 Er du klar til å være her igjen? Nei. Trekke en sånn rundt, ja. Ja. På andre siden av oss. Ja. Bra. Vi holder den der. Det var veldig den dansa. Ja. Den var nok litt... Det har noe å si. Fint, eller? Bløf, eller? Bløf. Ja. Hva er den strikken egentlig har vi lengte til? Det er gjemt kjæringreven nå. Ja. Det kommer på... Det kommer på trøkk. Du må få med deg den siste parkflyer-turen her. Den? Ja. Ja, det er freskt. Det er noe det skjer. Ja. Det er litt prøvlig. Tror du står for show i kveld? Kom da, vi putter her en strikkpropel. Strikkmotor? Er det strikkmotor? Hva som skjer nå, er det frontruta dere skal teipe fast, eller? Ja, det er målpropel. Vi må se på den resten her, da. Hvor lang er den her, for å si sånn? Ja, så lang som det gudder. Hvor lang er en strikk? Hvor lang er en strikk? Mange runder er det på Bislett? Hvor lang er summetommen? Ja. Skal vi ta på jorda? Hvorfor dukket ikke Superman opp når han skulle? Ja. Jeg tror at det var på jorda.
Det er ganske snill da. Ja, det kommer ikke til å bli snart over, så ikke noen tar av det. Det er kjempe. Ok, skal jeg ta den litt høyt opp til det? Ja, det var pen da, Truls. Ja, det var pen. Hørte ikke han landet en gang. Nå har jeg leikt nåt nå, så nå drar vi hjem. Nå går vi. Vi er hjem nå. BF, eller? Ja, jeg bor i byen. Har ikke noe BF der. Bail out. Hvor er det? Ta et tur. Fy den der, da.